learningphrases.com. Të lutem, regjistrohu në kanalin tim në YouTube. Të presësh më të keqen. O forvente det verste. O forvente det verste. O forvente det verste. Të takohesh fizikisht. Å møte noen ansikt til ansikt. Å møte noen ansikt til ansikt. Å møte noen ansikt til ansikt. Te bjesh d'akord me dikë. Å være enig med noen. Å være enig med noen. Å være enig med noen. Të udhëtosh në hën. Å fly til månen. Å fly til månen. Å fly til månen. Të përmbushes një synim. Å nå målet. Å nå målet. Å nå målet. Të nxitos një gjykim. Å være snar til å dømme. Å være snar til å dømme. Å være snar til å dømme. Të ngresh pesha. Å løfte vekter. Å løfte vekter. Å løfte vekter. Të palosesh një aeroplan letre. Å lage et papirfly. Å lage et papirfly. Å lage et papirfly. Të ndjekës leksione piano. Å ta pianotimer. Å ta pianotimer. Å ta pianotimer. Të eksplorosh botën. Å utforske verden. Å utforske verden. Å utforske verden. Të thuash një gënjeshtër. Å lyve. Å lyve. Å lyve. Të vishesh si princesh. Å kle seg som en prinsesse. Å kle seg som en prinsesse. Å kle seg som en prinsesse. Të admirosh dikë. Å beundre noen. Å beundre noen. Å beundre noen. Të mos lësh njëri pas. Å etterlate ingen. Å etterlate ingen. Å etterlate ingen. Të japes gjermanisht. Å lære folk tysk. Å lære folk tysk. Å lære folk tysk. T
të harosh fjalkalimin. Å glemme passordet. Å glemme passordet. Å glemme passordet. Të marrësh çmimin Nobel. Å motta Nobelsprisen. Å motta Nobelsprisen. Å motta Nobelsprisen. Të bashkëpunosh me policinë. Å samarbeide med politiet. Å samarbeide med politiet. Å samarbeide med politiet. Të shesësh një produkt. Å selge et produkt. Å selge et produkt. Å selge et produkt. Të lexosh një letër. Å lese et brev. Å lese et brev. Å lese et brev. Të konfiskosh diçka. Å konfiskere noe. Å konfiskere noe. Å konfiskere noe. Të përmbushes një detyr brenda 7 ditëve. Å fullføre en oppgave på 7 dager. Å fullføre en oppgave på 7 dager. Å fullføre en oppgave på 7 dager. Të kafshosh dikë. Å bite noen. Å bite noen. Å bite noen. Të rindërtosh qytetin. Å gjenoppbygge byen. Å gjenoppbygge byen. Å gjenoppbygge byen. Të zgjidhes një opsion. Å velge et alternativ. Å velge et alternativ. Å velge et alternativ. Të poshterosh dikë. Å ydmyke noen. Å ydmyke noen. Å ydmyke noen. Të puthesh një brëtkose. Å kysse en frosk. Å kysse en frosk. Å kysse en frosk. Ti japësh makinës. Å kjøre bil. Å kjøre bil. Å kjøre bil. Të nxitosh. Å skynde seg. Å skynde seg. Å skynde seg. Të hipësh në avion. Å gå om bord i et fly. Å gå om bord i et fly. Å gå om bord i et fly. Të bësh një pyetje. Å stille et spørsmål. Å stille et spørsmål. Å stille et spørsmål.
Të dëgjosh me kujdes. Å lytte nøye. Å lytte nøye. Å lytte nøye. Të vendosesh për të bërë diçka. Å bestemme seg for å gjøre noe. Å bestemme seg for å gjøre noe. Å bestemme seg for å gjøre noe. Të përplasësh derën. Å smelle igjen døren. Å smelle igjen døren. Å smelle igjen døren. Të përkdhelesh dikë. Å kjærtegne noen. Å kjærtegne noen. Å kjærtegne noen. Të shohësh një film. Å se en film. Å se en film. Å se en film. Të sillesh si fëmijë. Å oppføre seg som et barn. Å oppføre seg som et barn. Å oppføre seg som et barn. Të menaxhosh një skuadër. Å lede et team. Å lede et team. Å lede et team. Ti besosh një miku. Å stole på en venn. Å stole på en venn. Å stole på en venn. Të debattosh me mësuesen. Å krangle med læreren. Å krangle med læreren. Å krangle med læreren. Ti ignorosh pasojat. Å ignorere konsekvensene. Å ignorere konsekvensene. Å ignorere konsekvensene. Të fillosh të kuptosh. Å begynne å forstå. Å begynne å forstå. Å begynne å forstå. Të vjedhësh një diamant. Å stjele en diamant. Å stjele en diamant. Å stjele en diamant. Të shpërdorosh para. Å kaste bort penger. Å kaste bort penger. Å kaste bort penger. Të kushtojë shtrenjetë. Å koste en formue. Å koste en formue. Å koste en formue. Të përshkruash një person. Å beskrive en person. Å beskrive en person. Å beskrive en person. Ti përgjigjesh një pyetjeje. Å svare på et spørsmål. Å svare på et spørsmål. Å svare på et spørsmål.
Të mos lëndosh njëri. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Të shkruash një email. Å skrive en e-post. Å skrive en e-post. Å skrive en e-post. Të zgjidhesh një problem. Å løse problemet. Å løse problemet. Å løse problemet. Të mos lëndosh njëri. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Å ikke skade noen. Të mbash aromë të mirë. Å lukte godt. Å lukte godt. Å lukte godt. Të justifikosh diçka. Å rettferdiggjøre noe. Å rettferdiggjøre noe. Å rettferdiggjøre noe. Të shkarkosh një këngë. Å laste ned en sang. Å laste ned en sang. Å laste ned en sang. Të sfidosh dikë. Å utfordre noen. Å utfordre noen. Å utfordre noen. Të transferosh një skedar. Å overføre en fil. Å overføre en fil. Å overføre en fil. Të kapësh një mundësi. Å gripe en mulighet. Å gripe en mulighet. Å gripe en mulighet. Të qasi fëmijë. Å gråte som et barn. Å gråte som et barn. Å gråte som et barn. Të festosh ditëlindjen. Å feire en bursdag. Å feire en bursdag. Å feire en bursdag. Të ujesësh lulet. Å vanne planter. Å vanne planter. Å vanne planter. Të mbash një arm. Å bære pistol. Å bære pistol. Å bære pistol. Të koleksionosh pula. Å samle på frimerker. Å samle på frimerker. Å samle på frimerker. Të ndërmarrësh një rrezik. Å påta seg risiko. Å påta seg risiko. Å påta seg risiko. Të telefonosh një ambulans. Å ringe etter en ambulanse. Å ringe etter en ambulanse.
och ringa efter en ambulans. Den drusjors båten. Och förändra världen. Och förändra världen. Och förändra världen. Te kërcesh med dikë. Och dansa med någon. Och dansa med någon. Och dansa med någon. Të mbrosh një dëshmitar. Och beskytte ett vittne. Och beskytte ett vittne. Och beskytte ett vittne. Të hamendësosh moshën e dikujt. Och gjette en persons ålder. Och gjette en persons ålder. Och gjette en persons ålder. Të mbështetesh një kandidat. Och ge sin tillit till en kandidat. Och ge sin tillit till en kandidat. Och ge sin tillit till en kandidat. Te blesh një libër. Och köpa en bok. Och köpa en bok. Och köpa en bok. Te pranosh një gabim. Och inrömme en fejl. Och inrömme en fejl. Och inrömme en fejl. Te luash sipas rregullave. Och följa reglerna. Och följa reglerna. Och följa reglerna. Te lirosh një peng. Och frigöra ett gissel. Och frigöra ett gissel. Och frigöra ett gissel. Te ndihmosh dikë. Och hjälpa någon. Och hjälpa någon. Och hjälpa någon. Si te inkurajosh dikë për të ngrënë shëndetshëm? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Hvordan kan man oppmuntre noen til å spise sunt? Te sillesh si i rritur. Å oppføre seg som en voksen. Å oppføre seg som en voksen. Å oppføre seg som en voksen. Te organizosh një projekt. Å organisere et prosjekt. Å organisere et prosjekt. Å organisere et prosjekt. Te lesh një takim. Å avtale et møte.
og avtale et møte. Og avtale et møte. Det mare spjesnene takim. Og delta på et møte. Og delta på et møte. Og delta på et møte. Det varesen ga ditt ska. Å være avhengig av noe. Å være avhengig av noe. Å være avhengig av noe. Det spreches nje opinion per ditt ska. Å si en mening om noe. Å si en mening om noe. Å si en mening om noe. De afrohes nje tjeni. Å tilnærme seg en hund. Å tilnærme seg en hund. Å tilnærme seg en hund. Dette ser djumi. Å sovne. Å sovne. Å sovne. Det arrestosh nje kriminell. Å arrestere en kriminell. Å arrestere en kriminell. Å arrestere en kriminell. Det vuas nga depresjoni. Å lide av depresjon. Å lide av depresjon. Å lide av depresjon. Te punosh në një fabrik. Å jobbe på en fabrikk. Å jobbe på en fabrikk. Å jobbe på en fabrikk. Te themelosh një kompani. Å stifte et selskap. Å stifte et selskap. Å stifte et selskap. Den dash një tort në copa. Å dele en kake i biter. Å dele en kake i biter. Å dele en kake i biter. Të përgjerohesh për meshire. Å be om nåde. Å be om nåde. Å be om nåde. Të kërkosh një skedar. Å søke etter en fil. Å søke etter en fil. Å søke etter en fil. Të ziesh vez. Å koke egg. Å koke egg. Å koke egg. Te imaginosh një bot të paqtë. Å forestille seg fred på jord. Å forestille seg fred på jord. Å forestille seg fred på jord. Te numerosh deri në 10.
Å telle til ti. Å telle til ti. Å telle til ti. Të sjellësh paqe në një rajon. Å skape fred i en religion. Å skape fred i en religion. Å skape fred i en religion. Të shpallësh fajtor. Å erklære seg skyldig. Å erklære seg skyldig. Å erklære seg skyldig. Të ndjekësh një synim. Å arbeide mot et mål. Å arbeide mot et mål. Å arbeide mot et mål. Të mbash një sekret. Å holde en hemmelighet. Å holde en hemmelighet. Å holde en hemmelighet. Të imitosh dikë. Å etterligne noen. Å etterligne noen. Å etterligne noen. Të përballesh me disa vështirësi. Å møte noen utfordringer. Å møte noen utfordringer. Å møte noen utfordringer. Të drejtosh një orkester. Å dirigere et orkester. Å dirigere et orkester. Å dirigere et orkester. Të studiosh tërmbrëmjen. Å studere hele natten. Å studere hele natten. Å studere hele natten. Të ushqesh një kafsh. Å mate et dyr. Å mate et dyr. Å mate et dyr. Të shkuqes një vezë. Å steke et egg. Å steke et egg. Å steke et egg. Të jesh në pritje. Å se framover. Å se framover. Å se framover. Të presësh thonjët. Å klippe neglene. Å klippe neglene. Å klippe neglene. Të respektosh fet e tjera. Å respektere andre religioner. Å respektere andre religioner. Å respektere andre religioner. Të shpjegosh një shaka. Të fillosh të kuptosh. Å forklare en vits. Å forklare en vits. Å forklare en vits.
të shpëtosh një jetë. Å redde et liv. Å redde et liv. Å redde et liv. Të këndosh një këngë. Å synge en sang. Å synge en sang. Å synge en sang. Të shijosh momentin. Å nyte øyeblikket. Å nyte øyeblikket. Å nyte øyeblikket. Të menjanohesh. Å gå til side. Å gå til side. Å gå til side. Të hapësh një vrim në tokë. Å grave et hull i bakken. Å grave et hull i bakken. Å grave et hull i bakken. Të shallosh një kal. Å legge sal på en hest. Å legge sal på en hest. Å legge sal på en hest. Të refuzosh një kërkesë. Å avslå en forespørsel. Å avslå en forespørsel. Å avslå en forespørsel. Të martohesh me një grua. Å gifte seg med en kvinne. Å gifte seg med en kvinne. Å gifte seg med en kvinne. Të kalosh rrugën. Å krysse veien. Å krysse veien. Å krysse veien. Të fshihesh në pyll. Å gjemme seg i skogen. Å gjemme seg i skogen. Å gjemme seg i skogen. Të fshis një skedar ose dosje. Å slette en fil eller mappe. Å slette en fil eller mappe. Å slette en fil eller mappe. Të fajosësh një president. Å stille en president for riksrett. Å stille en president for riksrett. Å stille en president for riksrett. Të jesh një pikë kthese. Å nå et vendepunkt. Å nå et vendepunkt. Å nå et vendepunkt. Të japësh biçikletës. Å sykle. Å sykle. Å sykle. Të zgjedhësh një opsion. Å velge et alternativ. Å velge et alternativ. Å velge et alternativ. Të
ti përkasësh një grupi. Å tilhøre en gruppe. Å tilhøre en gruppe. Å tilhøre en gruppe. Të shtypesh njerëzit. Å undertrykke folket. Å undertrykke folket. Å undertrykke folket. Të fyesh dikë. Å fornærme noen. Å fornærme noen. Å fornærme noen. Të mos heqësh kurrë dorë. Å aldri gi opp. Å aldri gi opp. Å aldri gi opp. Të plotësosh një formular. Å fylle ut et skjema. Å fylle ut et skjema. Å fylle ut et skjema. Të përjashtosh dikë nga një grup. Å ekskludere noen fra en gruppe. Å ekskludere noen fra en gruppe. Å ekskludere noen fra en gruppe. Ti kërkosh falje dikujt për diçka. Å be noen om unnskyldning for noe. Å be noen om unnskyldning for noe. Å be noen om unnskyldning for noe. Të ftosh dikë në një fest. Å invitere noen på en fest. Å invitere noen på en fest. Å invitere noen på en fest. Të ndash një dhomë. Å dele et rom. Å dele et rom. Å dele et rom. Të çmendesh. Å bli gal. Å bli gal. Å bli gal. Të përftosh njohuri. Å tilegne seg kunnskaper. Å tilegne seg kunnskaper. Å tilegne seg kunnskaper. Të rrish gjallë. Å holde seg i live. Å holde seg i live. Å holde seg i live. Të krijosh një qeveri. Å danne en regjering. Å danne en regjering. Å danne en regjering. Ti rezistohesh të ndimit. Å motstå fristelser. Å motstå fristelser. Å motstå fristelser. Të kapësh një flutur. Å fange en sommerfugl. Å fange en sommerfugl. Å fange en sommerfugl. Të tråkkasësh në një dør. Å banke på døren. Å banke på døren. Å banke på døren.
të prekesh lëkurën e saj. Å berøre hunden hennes. Å berøre hunden hennes. Å berøre hunden hennes. Të qëndrosi heshtur. Å holde munn. Å holde munn. Å holde munn. Të mbash erë të keqe. Å lukte vondt. Å lukte vondt. Å lukte vondt. Të përdorësh një telefon. Å bruke en telefon. Å bruke en telefon. Å bruke en telefon. Të kesh dhimbje koke. Å ha hodepine. Å ha hodepine. Å ha hodepine. Të thash rrobat. Å tørke klær. Å tørke klær. Å tørke klær. Të identifikoste dushuarin. Å identifisere den mistenkte. Å identifisere den mistenkte. Å identifisere den mistenkte. Të përmbyllesh një kontrat. Å inngå en kontrakt. Å inngå en kontrakt. Å inngå en kontrakt. Të nxjerrësh qenin për shëtitje. Å gå tur med hunden. Å gå tur med hunden. Å gå tur med hunden. Të vdesesh nga koronavirusi. Å dø av koronavirus. Å dø av koronavirus. Å dø av koronavirus. Të luftosh për drejtësi. Å kjempe for rettferdigheten. Å kjempe for rettferdigheten. Å kjempe for rettferdigheten. Të pashtrosh toaletin. Å rengjøre badet. Å rengjøre badet. Å rengjøre badet. Të dëshirosh dikë. Å begjære noen. Å begjære noen. Å begjære noen. Të importosh mallra nga një vend tjetër. Å importere varer fra et annet land. Å importere varer fra et annet land. Å importere varer fra et annet land. Të kesh zili dikë për diçka. Å misunne noen for noe. Å misunne noen for noe.
Å misunne noen for noe. Të gjermëzosh një fjalë. Å stave et ord. Å stave et ord. Å stave et ord. Të ndezësh një qëri. Å tenne et lys. Å tenne et lys. Å tenne et lys. Të bëhesh avokat. Å bli advokat. Å bli advokat. Å bli advokat. Ti lutesh Zotit. Å be til Gud. Å be til Gud. Å be til Gud. Të transferohesh në Paris. Å flytte til Paris. Å flytte til Paris. Å flytte til Paris. Të përshëndesësh një komshi të ri. Å hilse på en ny nabo. Å hilse på en ny nabo. Å hilse på en ny nabo. Të japësh një këshill. Å gi et råd. Å gi et råd. Å gi et råd. Të grabisësh një bank. Å rane en bank. Å rane en bank. Å rane en bank. Të ndjekësh zemrën. Å følge hjertet ditt. Å følge hjertet ditt. Å følge hjertet ditt. Të hedhësh votën. Å stemme. Å stemme. Å stemme. Të mendosh për diçka. Å tenke på noe. Å tenke på noe. Å tenke på noe. Të realizosh një synim. Å oppnå et mål. Å oppnå et mål. Å oppnå et mål. Të ngatërrosh dikë me dikë tjetër. Å forveksle noen med en annen. Å forveksle noen med en annen. Å forveksle noen med en annen. Të japësh para hua. Å låne ut penger. Å låne ut penger. Å låne ut penger. Të llogaritësh margjinë e fitimit. Å beregne fortjenestemarginen. Å beregne fortjenestemarginen. Å beregne fortjenestemarginen. Të përfundosh i pari. Å være førstemann. Å være førstemann. Å være førstemann.
Të aplikosh për një vend pune. Å søke på en jobb. Å søke på en jobb. Å søke på en jobb. Të mbështetesh prindërit. Å støtte foreldrene. Å støtte foreldrene. Å støtte foreldrene. Të trajnosh një punonjës. Å lære opp en ansatt. Å lære opp en ansatt. Å lære opp en ansatt. Të shfaqesh në televizion. Å komme på TV. Å komme på TV. Å komme på TV. Të hedhësh një gur. Å kaste en stein. Å kaste en stein. Å kaste en stein. Të falësh dikë. Å tilgi noen. Å tilgi noen. Å tilgi noen. Të zbazësh një gotë. Å tømme et glass. Å tømme et glass. Å tømme et glass. Të millesh një lop. Å melke en ku. Å melke en ku. Å melke en ku. Të dhurosh gjak. Å gi blod. Å gi blod. Å gi blod. Të menaxhosh një kompani. Å lede et selskap. Å lede et selskap. Å lede et selskap. Të ruash ekuilibrin. Å opprettholde balansen. Å opprettholde balansen. Å opprettholde balansen. Të luaj flokët. Å farge håret mitt. Å farge håret mitt. Å farge håret mitt. Të plotësosh një anketë. Å gjennomføre en undersøkelse. Å gjennomføre en undersøkelse. Å gjennomføre en undersøkelse. Të bjesh në gjunjë. Å gå ned på kne. Å gå ned på kne. Å gå ned på kne. Të thërrasësh një emër. Å rope et navn. Å rope et navn. Å rope et navn. Të përmbaje gluten. Å inneholde gluten. Å inneholde gluten. Å inneholde gluten. Të pikturosh një vetë portret.
Å male et selvportrett. Å male et selvportrett. Å male et selvportrett. Den dotters iron. Å forurense luften. Å forurense luften. Å forurense luften. Te kalosh nje provim. Å bestå en eksamen. Å bestå en eksamen. Å bestå en eksamen. Te flasesh për diçka. Å snakke om noe. Å snakke om noe. Å snakke om noe. Te përmbyshes nevojen e një klienti. Å dekke et kundebehov. Å dekke et kundebehov. Å dekke et kundebehov. Te vrasesh një miz. Å drepe en flue. Å drepe en flue. Å drepe en flue. Te vizatosh një piktur. Å tegne et bilde. Å tegne et bilde. Å tegne et bilde. En dash mendjen. Å bestemme seg. Å bestemme seg. Å bestemme seg. Të përzesh shpirtat e ligji. Å drive ut onde ånder. Å drive ut onde ånder. Å drive ut onde ånder. Te kapesh një taksi. Å huke tak i en drosje. Å huke tak i en drosje. Å huke tak i en drosje. Te përmbushesh një premtim. Å oppfylle et løfte. Å oppfylle et løfte. Å oppfylle et løfte. Te skannosh pasaporten. Å skanne passet ditt. Å skanne passet ditt. Å skanne passet ditt. Ti mbijetosh një tërmeti. Å overleve et jordskjelv. Å overleve et jordskjelv. Å overleve et jordskjelv. Te krijosh një skedar. Å opprette en fil. Å opprette en fil. Å opprette en fil. Te fitosh para. Å tjene penger. Å tjene penger. Å tjene penger.
të ofrosh një filxhan kafeje. Å tilby noen en kopp kaffe. Å tilby noen en kopp kaffe. Å tilby noen en kopp kaffe. Të besosh në Zot. Å tro på Gud. Å tro på Gud. Å tro på Gud. Të ngelesh në të shtim. Å stryke på en prøve. Å stryke på en prøve. Å stryke på en prøve. Të japësh një stimul. Å gi et insentiv. Å gi et insentiv. Å gi et insentiv. Të të mungoj dikush. Å savne noen. Å savne noen. Å savne noen. Të tradhtosh dikë. Å svikte noen. Å svikte noen. Å svikte noen. Të mësosh gjermanisht. Å lære seg tysk. Å lære seg tysk. Å lære seg tysk. Ti shumëfishosh përpjekjet. Å øke innsatsen. Å øke innsatsen. Å øke innsatsen. Të qeverisesh një shtet. Å styre et land. Å styre et land. Å styre et land. Të kuptosh mentalitetin. Å forstå mentaliteten. Å forstå mentaliteten. Å forstå mentaliteten. Të zmadhosh një foto. Å forstørre et bilde. Å forstørre et bilde. Å forstørre et bilde. Të kthehesh në shtëpi. Å komme hjem. Å komme hjem. Å komme hjem. Të largohesh. Å gå sin vei. Å gå sin vei. Å gå sin vei. Të dërgosh një mesazh. Å sende en melding. Å sende en melding. Å sende en melding. Të fitosh zgjidhjet. Å vinne valget. Å vinne valget. Å vinne valget. Të tresesh ushqimin. Å fordøye mat. Å fordøye mat. Å fordøye mat. Të ngarkosh një tarifë.
kräva ett gebyr. Och kräva ett gebyr. Och kräva ett gebyr. Det blir chai. Och dricka te. Och dricka te. Och dricka te. Det ges per gigen enje hötjeje. Och finna ett svar på spörsmålet. Och finna ett svar på spörsmålet. Och finna ett svar på spörsmålet. Det vers syse. Och bruka briller. Och bruka briller. Och bruka briller. Det hapers dritaren. Och öppna vinduet. Och öppna vinduet. Och öppna vinduet. Det kopjosh neske dar. Och kopiera en fil. Och kopiera en fil. Och kopiera en fil. Ti bashkohesh nje partie politike. Och bli med i ett politiskt parti. Och bli med i ett politiskt parti. Och bli med i ett politiskt parti. Të përkthesh një dokument. Och översätta ett dokument. Och översätta ett dokument. Och översätta ett dokument. Të printosh një libër. Och skriva ut en bok. Och skriva ut en bok. Och skriva ut en bok. Të bërtasësh me mikrofon. Och skrika in i mikrofonen. Och skrika in i mikrofonen. Och skrika in i mikrofonen. Të regjistrohesh në një kanal në YouTube. Och abonnera på en YouTube-kanal. Och abonnera på en YouTube-kanal. Och abonnera på en YouTube-kanal. Den busesh një anije. Och sänka en båt. Och sänka en båt. Och sänka en båt. Të japësh një hua. Och invilga ett lån. Och invilga ett lån. Och invilga ett lån. Të ndërtosh besim. Och bygga självtillit. Och bygga självtillit. Och bygga självtillit. Te parashikosh motin. Och förutsi väre. Och förutsi väre. Och förutsi väre. Te bindesh dikë për të bërë diçka. Och överbevisa någon om att göra något.
og overbevise noen om å gjøre noe. Og overbevise noen om å gjøre noe. Det var Bosne maraton. Å løpe maraton. Å løpe maraton. Å løpe maraton. Det mares pushim. Å ta en pause. Å ta en pause. Å ta en pause. Det porositesh nje pizz. Å bestille en pizza. Å bestille en pizza. Å bestille en pizza. Ti riparosh nje makine. Å reparere en bil. Å reparere en bil. Å reparere en bil. Te japesh doren. Å håndhilse. Å håndhilse. Å håndhilse. Te parashikosh te ardhmen. Å forutsi fremtiden. Å forutsi fremtiden. Å forutsi fremtiden. Te edukosh veten. Å utvikle kunnskapene sine. Å utvikle kunnskapene sine. Å utvikle kunnskapene sine. Det spalles luft. Å erklære krig. Å erklære krig. Å erklære krig. Ti drejtohesh një audiencë. Å snakke til et publikum. Å snakke til et publikum. Å snakke til et publikum. Det sulmosh dikë. Å angripe noen. Å angripe noen. Å angripe noen. Det gjesh me vones. Å være sent ute. Å være sent ute. Å være sent ute. Det hash nje mål. Å spise et eple. Å spise et eple. Å spise et eple. Te duar trokashes dikë. Å applaudere noen. Å applaudere noen. Å applaudere noen. Te shtosh në pesh. Å legge på seg. Å legge på seg. Å legge på seg. Te deturosh dikë për të bërë diçka. Å tvinge noen til å gjøre noe. Å tvinge noen til å gjøre noe. Å tvinge noen til å gjøre noe. Te shoqërosh dikë për në aeroport. Å følge noen til flyplassen.
og følge noen til flyplassen. Og følge noen til flyplassen. Det hun baser kontrollen. Å miste kontrollen. Å miste kontrollen. Å miste kontrollen. Det udetosja stedet. Å reise til utlandet. Å reise til utlandet. Å reise til utlandet. Të zbulosh të vërtetën. Å oppdage sannheten. Å oppdage sannheten. Å oppdage sannheten. Të vdesësh i ri. Å dø ung. Å dø ung. Å dø ung. Të njoftos mbi një produkti të ri. Å kunngjøre et nytt produkt. Å kunngjøre et nytt produkt. Å kunngjøre et nytt produkt. Të tërheqës vëmendje. Å vekke oppsikt. Å vekke oppsikt. Å vekke oppsikt. Të matësh tensionin. Å måle blodtrykk. Å måle blodtrykk. Å måle blodtrykk. Të ndërtosh një ur. Å bygge en bro. Å bygge en bro. Å bygge en bro. Të udhëheqës botën. Å ha verdensherredømme. Å ha verdensherredømme. Å ha verdensherredømme. Të përqafosh një mik. Å klemme en venn. Å klemme en venn. Å klemme en venn. Të ngjisesh një pemë. Å klatre i et tre. Å klatre i et tre. Å klatre i et tre. Ti bësh dikujt një nder. Å gjøre noen en tjeneste. Å gjøre noen en tjeneste. Å gjøre noen en tjeneste. Të flasësh një gju. Å snakke et språk. Å snakke et språk. Å snakke et språk. Të shkaktosh të lashe. Å skape trøbbel. Å skape trøbbel. Å skape trøbbel. Të gatuash oriz. Å koke ris. Å koke ris. Å koke ris. Të përsëritësh fjalin.
Og gjenta setningen. Og gjenta setningen. Og gjenta setningen. Det er njërosh mesaj. Å ignorere en melding. Å ignorere en melding. Å ignorere en melding. Te dekorosh dhomen tënde. Å pusse opp rommet ditt. Å pusse opp rommet ditt. Å pusse opp rommet ditt. Te lesh duhanin. Å slutte å røyke. Å slutte å røyke. Å slutte å røyke. Te reduktosh stafin. Å redusere arbeidsledigheten. Å redusere arbeidsledigheten. Å redusere arbeidsledigheten. Të ndezësh kompjuterin. Å slå på datamaskinen. Å slå på datamaskinen. Å slå på datamaskinen. Të lash dhëmbët. Å pusse tenner. Å pusse tenner. Å pusse tenner. Të ndalosh muziken. Å sette musikken på pause. Å sette musikken på pause. Å sette musikken på pause. Të zotërosh një makinë. Å eie en bil. Å eie en bil. Å eie en bil. Të thyes një ligj. Å bryte en lov. Å bryte en lov. Å bryte en lov. Të planifikosh një martesë. Å planlegge et bryllup. Å planlegge et bryllup. Å planlegge et bryllup. Të varrosësh dikë. Å begrave noen. Å begrave noen. Å begrave noen. Të praktikohesh çdo ditë. Å øve daglig. Å øve daglig. Å øve daglig. Të lejosh dikë për të bërë diçka. Å la noen gjøre noe. Å la noen gjøre noe. Å la noen gjøre noe. Të heqësh prizën. Å trekke ut kontakten. Å trekke ut kontakten. Å trekke ut kontakten. Të mërzisesh dikë. Å irritere noen. Å irritere noen. Å irritere noen.
Det marrësh një shans të dytë. Å få en ny sjanse. Å få en ny sjanse. Å få en ny sjanse. Të premtosh ndihmë. Å love å hjelpe. Å love å hjelpe. Å love å hjelpe. Të jetosh në Berlin. Å bo i Berlin. Å bo i Berlin. Å bo i Berlin. Ti bindesh ligjit. Å følge loven. Å følge loven. Å følge loven. Të pranosh një ftesë. Å akseptere en invitasjon. Å akseptere en invitasjon. Å akseptere en invitasjon. Të frumëzosh të tjertë. Å inspirere andre. Å inspirere andre. Å inspirere andre. Të mundesh dikë. Å banke opp noen. Å banke opp noen. Å banke opp noen. Të mbyllesh derën. Å lukke døren. Å lukke døren. Å lukke døren. Të tërheqësh një ofertë. Å trekke tilbake et tilbud. Å trekke tilbake et tilbud. Å trekke tilbake et tilbud. Det refesh një krim. Å tilstå en forbrytelse. Å tilstå en forbrytelse. Å tilstå en forbrytelse. Të shtosh ëmbëlsi. Å tilsette litt sukker. Å tilsette litt sukker. Å tilsette litt sukker. Të shkatërrosh diçka. Å ødelegge noe. Å ødelegge noe. Å ødelegge noe. Të bjesh në dashuri. Å bli forelsket. Å bli forelsket. Å bli forelsket. Të mos dish gjë. Å vite ingenting. Å vite ingenting. Å vite ingenting. Të mirpresesh dikë. Å ønske noen velkommen. Å ønske noen velkommen. Å ønske noen velkommen. Të diskutosh një temë. Å diskutere et tema. Å diskutere et tema. Å diskutere et tema. Të sekuestrosh armë zjarri të jashtë ligjeshme.
og beslaglegge ulovlige skytevåpen. Og beslaglegge ulovlige skytevåpen. Og beslaglegge ulovlige skytevåpen. Te strengosh duart. Å holde hender. Å holde hender. Å holde hender. Te largohesh nga dhuna. Å fordømme vold. Å fordømme vold. Å fordømme vold. Të shmangësh problemet. Å unngå problemer. Å unngå problemer. Å unngå problemer. learningphrases.com Të lutem, regjistrohu në kanalin tim në YouTube.